Hav, du bølge blå som bar mitt sinn i sol og vind. Du bølge blå som var mitt sinn. Nu faller stille mørket på. Velt nu min bølge, tung og grå, i natten inn. Løs deg i skum. Så lukker seg det store hav, tett som en grav, og speiler natt og stjerners rom. Skyll nu min bølge, tung og grå, i ensomhetens kulde inn. Smelt sammen med de andre små, brist og forgå. Jeg var en bølge, ung og blå, i sol og vind. Snart er vi hav, i stjerners skinn. De blikker ned fra evighet, og vugger i det øde vann sin kolde brann. Slep deg, min bølge, tung og grå, i evigheten inn.